Jeg heter Natalie, og jeg er rådgiver. Og I dag skal vi snakke litt om jobbintervju, fordi nå sola kommet, det vår, og det jo høysesong for jobbintervjuer for deg som har søkt læreplass eller sommerjobb. Så vi skal se litt på hva et jobbintervju for noe, hva det inneholder, og hvordan du kan forberede deg best mulig. Et jobbintervju et møte mellom en arbeidsgiver og en potensielt arbeidstaker, altså en lærling eller en vanlig ansatt. Målet å finne ut om du passer til stillingen. Det vanlig å kalle inn til et jobbintervju etter man har søkt, altså levert en CV og søknad til stillingen. Så hvis du har kommet på jobbintervju, så betyr det at arbeidsgiver allerede mener at du kan passe ganske greit. Men nå handler det om å finne kjemien og se om det virkelig en så god match som det ser ut som på papiret. Som oftest så jobbintervjuet mellom en arbeidsgiver og en kandidat. Men noen ganger det flere til stede. Dette kan være en fagorganisasjon eller en nærmeste leder eller andre som relevante for ansettelsesprosessen. Men som regel det en person fra bedriften og deg som søker, spesielt når man ganske ung. Noen ganger kan det også være det vi kaller et gruppeintervju. Der det andre potensielle kandidater til stede på intervjuet sammen med deg. Det veldig vanlig at man får beskjed om dette I forkant hvis det tilfellet. Og ofte så det I stillinger hvor det viktig at man kanskje klarer å jobbe I team, eller klarer å snakke høyt foran andre. Det mange måter å gjennomføre et jobbintervju på, men veldig ofte så det en samtale mellom to personer. Den som skal ansette, og den som blir ansatt. Dette gjelder også dersom du søker en læreplass. Det også ganske vanlig at arbeidsgiver gir litt informasjon om bedriften. For dette her skal jo gå to veier, og det handler om å finne en god match. Derfor det viktig at du også får informasjon om den bedriften du eventuelt skal begynne å jobbe I. Det vanligste på et intervju jo at man har rett og slett det som et intervju. Altså at arbeidsgiver stiller arbeidstaker eller arbeidssøker noen spørsmål. I noen intervjuer kan også kandidatene få beskjed om å løse oppgaver eller løse et case. Dette får man ofte beskjed om I forkant, men ikke alltid. Noen ganger så kan man få forespørsel om å jobbe I bedriften før man blir ansatt. Man får altså en praksis på enten 1 eller 2 dager, noen ganger lenger, og man får muligheten til å vise seg fram. Det kan være litt skummelt, men det en utrolig fin mulighet å vise fram hva du kan, og det jo derfor denne praksisplassen på videregående så utrolig viktig. Dette en god mulighet til å knytte gode nettverk og relasjoner I arbeidsmarkedet. Dersom man bor et stykke unna den bedriften man har søkt læreplass I eller jobb I, så kan det mest sannsynlig bli et digitalt intervju. Dette kan også skje hvis smitteverntiltakene I kommunen din ganske strenge, så det kan være lurt å forberede seg på at det kan bli et Teams-intervju eller Zoom eller en eller annen videokonferanse, telefonsamtale. I dag så har jeg lyst til å gi dere noen tips, hovedsakelig 5 hovedkategorier, på hva som kan være lurt å tenke på når du skal I et jobbintervju. Det veldig viktig å komme tidsnok når du har et jobbintervju. Det flere grunner til det, men hovedsakelig fordi dette det første inntrykket som en arbeidsgiver får av deg. Her viser du at jeg respekterer din tid, og jeg evner å planlegge på en god måte når det skjer noe viktig. Dette gode egenskaper som en arbeidsgiver ønsker å se etter når du skal begynne I en jobb. Jeg anbefaler å komme ca. 15 minutter før jobbintervjuet starter, men hvis du synes det litt flaut å gå inn, så kan du ta en liten runde I nabolaget, eller ta deg en kaffe utenfor, bare før du faktisk går inn og sier at nå jeg her. Men husk, hvis krisen inntreffer, og du faktisk kommer for sent, så betyr ikke det at alt håp ute. Men da må du være veldig tydelig til arbeidsgiver at du lei deg for det som har skjedd, lei deg for at de måtte vente, at du brukte tiden deres. Vis dette og si beklager. Så kan det hende at du fremdeles har en sjans. Tips nummer 2, kjempeviktig, det å være ærlig på jobbintervjuet. Og det høres kanskje veldig opplagt ut når vi snakker sammen her sånn, men når man sitter I situasjonen så kan det være ganske lett å smøre litt tykt på fordi man ønsker å gi et godt inntrykk. Men poenget med et jobbintervju, det jo å bli bedre kjent, så det ganske poengløst å lyve. For eksempel, ikke si til arbeidsgiver at jeg kjempeselvstendig, dersom du helst trives med godt og trygt lederskap og tydelige instrukser på arbeidet ditt. Jeg får veldig ofte spørsmål av ungdom om hvordan man skal kle seg på et jobbintervju. Og mitt tips å kle deg pent. Men hva betyr det? Jo, egentlig så betyr det at du skal kle deg litt finere enn det du går I til hverdags. Så dette varierer jo fra person til person. Uansett så det viktigste at du har på deg rene klær som du føler deg komfortabel I.
Men dersom du skal på arbeidsintervju samtidig som du i praksis, så det helt i orden å ha på seg arbeidsklær. For eksempel hvis du går bygg og anlegg, eller elektro, eller bilfag, så kan det være helt i orden å ha på seg det tøyet som du har på jobb da. Når man ung eller søker læreplass, så det litt sånn at man ikke har så mye erfaring fra arbeidsmarkedet enda. Og da det spesielt viktig å vise at man ydmyk og lærevillig. En fin måte å være ydmyk på å utøve respekt til arbeidsgiveren. Dette gjør du ved å hilse ordentlig, holde øyekontakt og så lytte til kollegaene dine. Nå under covid så kanskje det kan være greit å vinke, men poenget at du må hilse på en ordentlig måte. Ha øyekontakt med de personene som i rommet. Hvis det flere til stede, pass på å ha øyekontakt med alle sammen. De som intervjuer deg har mest sannsynlig mer erfaring enn det du har, og det må du vise at du forstår i intervjusituasjonen. Dette høres egentlig ganske sånn enkelt ut når vi snakker om det her, men det ikke alltid at det så lett når nervene tar over. Man blir nervøs i situasjonen, man kjenner kanskje at kroppen begynner å boble litt, noen blir svette på et intervju i hendene og så videre. Så derfor det veldig greit å forberede seg godt, slik at man føler at man trygg i den situasjonen man kommer i. For da det lettere å utøve respekt og være ydmyk. Det veldig lurt å være forberedt til et intervju. Som alt annet i livet blir vi bedre når vi øver på noe og forbereder oss godt. Det veldig lurt å lese litt om bedriften som du skal begynne hos før du kommer på jobbintervju. Gå inn på nettsiden, finn litt ut hvor mange kontorer har de, hvor store de, hva det de egentlig driver med, og hva det som blir ditt hovedansvarsområde i denne store maskinen av en bedrift som du skal inn i. Eller lille, det varierer jo. Ta så øv på jobbintervjuet. Litt sånn skuespill kan være litt kleint for noen, men det veldig viktig å faktisk øve på å svare på spørsmål, håndhilse og alle disse tingene her. Hvis du synes det litt kleint, så ta en person som du føler deg trygg på. Hvis du synes det også litt pinlig, så kan du heller øve i speilet for eksempel. Det kan være veldig lurt å lese gjennom egen CV og søknad før du skal på jobbintervju. Da kommer det litt sånn lettere til deg hva det du faktisk har levert fra deg, og hvis de spør om ting som i CV og søknaden din, så det lettere for deg å huske hva du egentlig mente når du skrev det. Ta også skriv ut et eksemplar av både CV og søknad, men også attester, som du kan ha med deg på intervju og gi fra deg hvis det blir behov for det. Da viser du også at du forberedt. Dersom intervjuet digitalt, så det veldig smart å sjekke at alt det digitale fungerer før jobbintervjuet starter. Altså kameraet ditt, lyden din, hører du godt, og så videre. Ta gjerne og test med en venn eller noen i familien først, slik at du vet at dette på plass. Da har vi gått gjennom noen tips om hvordan man kan gjøre det på et jobbintervju. Altså, det viktig å møte tidsnok, være ærlig, kle seg litt pent, være ydmyk, og sist, men ikke minst, møte forberedt. Hvis du klarer disse 5 tingene, så tror jeg dette skal gå ganske greit. Masse lykke til, jeg håper du får jobben som du har søkt på.